Vi begynner jo ganske basic med en del sånn matte og fysikk og sånn første året. Og så det den praktiske delen og den kule delen som kommer etterpå da, over SPR-oppgavene. Optikeruke passer veldig mange forskjellige mennesker. Hvis man skal jobbe i den vanlige sånn optiker-pasient-situasjonen, så må du jo like å ha den litt med mennesker å gjøre. Men så det jo dette med at man skal drive med litt maskiner og utstyr, så de som liker det kan det passe. Du kommer jo borti folk fra hele landet, så du bygger jo et ganske stort nettverk sånn sett. Du vil jo ha venner resten av livet rett og slett fra skolen. Jobbmulighetene for optikere i Norge veldig gode. I hele Norge får man jobb, så man har alltid veldig mange gode muligheter.